Søndre Haugans Hotel er et fullservicehotell i hjertet av Mosjøen. Vi har 129 rom, vi har moderne konferansefasiliteter, vi har to restauranter, to barer, og vi har en nydelig hotellhage, fin uteservering, og vi ligger da ved elvemunningen til Lakseelva Vefsna og rett under Øyfjellet. For å redusere klimaavtrykket til Fra Haugans Hotel, så har vi måttet se på hvor energien vi bruker kommer ifra. Og derfor så har vi tatt et bevisst valg på å bruke 100% fornybar energi. Og det har medført at vårt klimaavtrykk er redusert med 900 tonn CO2 i året. Når vi nå har den garantien, vet vi at samme mengde strøm som vi bruker er produsert ved Helgeland Kraft sine vannkraftverk på Helgeland. Det at produksjonen blant annet kommer fra Øvre Forsland er jo en visuell bonus for oss, som gjør at vi kan kommunisere dette her på en lettere måte til kundene våre. Ved å ta dette valget, så støtter vi utbyggingen av fornybar energi.